Leksjon 1. Vennlig personale. Jeg håper du likte oppholdet ditt her. Alt var veldig komfortabelt og rent i dag. Vi streber etter å tilby den beste servicen. Gjester, jeg setter virkelig pris på at personalet deres er så vennlige og hjelpsomme. Jeg vil dele rosen din med teamet. Frokosten var også veldig deilig og fersk. Kokken vår bruker kun lokale økologiske ingredienser. Jeg vil definitivt anbefale dette hotellet til andre. Vi vil gjerne se deg igjen. Har dere et lojalitetsprogram for gjester? Ja, du kan registrere deg gratis nå. Jeg fyller ut skjemaet med en gang. Det tilbyr rabatter for fremtidige besøk. Det er en veldig god forretningsidé. Vi setter våre tilbakevendende kunder svært høyt. Her er nøkkelen til rommet mitt. Takk og god reise. Jeg tar skitelbussen til flyplassen. Den kommer om nøyaktig 5 minutter. Leksjon 2. Rødt lys. Vennligst kjør bilen til siden. Unnskyld meg, Esjer, så du ikke det røde lyset? Å, jeg trodde jeg kunne svinge til høyre. Du må stoppe helt før du svinger. Jeg hadde det veldig travelt i dag. Sikkerhet er viktigere enn å være rask. Jeg beklager feilen på det sterkeste. Kan jeg få se førerkortet ditt, vær så snill? Den ligger i vesken min bakerst. Vær mer forsiktig i fremtiden. Jeg vil legge mer merke til skiltene. Boten for dette er $50. Kan jeg betale boten på nett nå? Ja, instruksjonene står på billetten. Jeg vil ikke la dette skje igjen. Trafikklovene beskytter alle personer på veien. Jeg forstår mitt ansvar som sjåfør. Jeg lar deg gå med en advarsel. Takk for din ekstreme vennlighet, herre. Kjør sakte og vær veldig forsiktig. Leksjon 3. Små vaner. Engelskkunnskapene dine forbedrer seg veldig raskt nå. Hva er en liten vane du bruker for å fortsette å lære nye ord eller fakta? Jeg leser en nyhetsartikkel hver morgen. Jeg liker å se filmer med undertekster. Det er en veldig effektiv måte å lære på. Jeg bruker også en mobilapp til trening. Jeg skriver 5 nye ord i dagboken min. Bruker du ordene i en setning? Ja, jeg prøver å si dem høyt. Det er vanskelig å huske alle. Repetisjon er hemmeligheten bak et godt minne. Jeg skal også begynne å skrive i en dagbok. Vi kan øve på å snakke sammen hver dag. Det ville være veldig nyttig for meg. Læring bør være en veldig morsom prosess. Jeg er interessert i vitenskap og historie. Vi kan lese om planetene i morgen. Jeg tar med meg en bok om verdensrommet.
Konsekvent innsats fører til stor suksess. Leksjon 4. Mektig jeger. Nattehimmelen har mange eldgamle historier. Forklarte hvordan mennesker eller dyr ble til stjerner, for eksempel hvorfor Orion, den mektige jegeren, jager oksen Teirus. Det er en fortelling fra gresk mytologi. Stjernene ser ut som en ekte jeger. Folk brukte stjerner til å navigere i havet. Hver konstellasjon har et veldig unikt navn. Ser du de 3 stjernene på rad? Det er beltet til den store Orion. Den er veldig lett å finne om vinteren. Hvorfor jager han oksen i kveld? Oksen beskytter de 7 søstrene. Disse historiene gjør vitenskapen veldig interessant. Folk i oldtiden var veldig flinke til å observere. Vi bruker moderne verktøy for å se lenger. Men stjernene forblir de samme for oss. Det er et veldig vakkert og enormt univers. Vi er en veldig liten del av det. Jeg vil lære om månen neste gang. Det blir fullt på fredag kveld. Leksjon 5. Lokal erfaring. Vi burde bestille et rom på dette hotellet. Det ser veldig dyrt og veldig moderne ut. Jeg foretrekker komforten og sikkerheten her. Lokal erfaring kommer vel an på hva vi prioriterer. Jeg vil ha et rom med varmdusj. Jeg ønsker å bo i et lite gjestehus. Vi snakker kanskje ikke det lokale språket så godt. Eierne er vanligvis veldig vennlige mennesker. Hva med kvaliteten på maten? Vi kan spise på det lokale gatemarkedet. Jeg er bekymret for hygienen der. Maten er veldig fersk og veldig billig. Jeg går med på et lite gjestehus. Vi vil også spare mye penger. Vi kan bruke pengene på en tur. Det er en veldig klok og logisk plan. Jeg skal se etter et rom på nettet nå. Sørg for at den har en god vurdering. Jeg fant et sted med 5 stjerner. Leksjon 6. Historisk tale. Dette var en svært mørk dag i historien. Robert F. Kennedys tale etter attentatet på Martin Luther King Jr. Han snakket om fred og sosial rettferdighet. Han ville stoppe de voldelige opptøyene. Ordene hans var veldig rolige og kraftfulle. Folk lyttet til ham fordi de stolte på ham. Det er en av de største tallene noensinne. Han siterte en gammel gresk poet der. Han ba om kjærlighet i stedet for hat. Det er trist at han døde kort tid etter. Begge mennene ønsket en bedre verden for alle. Dette burde vi lære elevene våre i dag. Mot er nødvendig for en reell forandring. Det er en lekse om menneskelig medfølelse. Ord kan lege en svært ødelagt nasjon. Jeg skal spille Aliden i timen min. Studentene vil synes det er veldig rørende.
Historien skapes av disse modige øyeblikkene. Vi må aldri glemme deres store offer. Leksjon 7. Små gevinster. Denne krigen varte i 4 lange år. Noen få dager, i de fleste tilfeller, resulterte ikke disse kampene i store gevinster eller tap av territorium. Det var en veldig langsom og vanskelig krig. Mange soldater led i de kalde skyttergravene. Linjene beveget seg ikke på mange måneder. Begge sider var veldig lei av å slåss. Det viser nytteløsheten i voldelig konflikt. Små seire kom med en svært høy pris. Teknologi endret måten krigen ble utkjempet på. De brukte stridsvogner og fly for første gang. Men strategien var fortsatt veldig gammel. Hvorfor stoppet ikke krigen tidligere? Politikk og stolthet holdt kampen i gang. Det er et svært tragisk kapittel for menneskeheten. Vi må studere dette for å unngå fremtidige kriger. Fred er mye vanskeligere å bygge en krig. Det krever mye internasjonalt samarbeid. Jeg skal lese ferdig denne rapporten i dag. Vi bør se på fredsavtalen neste gang. Leksjon 8. Kunstneres tiltrekning. Denne byen er veldig fredelig og rolig. På grunn av dette tiltrekker Niagara on the Lake seg mange malere og fotografer. Lyset på vannet er veldig mykt. De gamle bygningene er også veldig fargerike. Jeg vil ta et bilde av klokken. Mange kunstnere sitter her i mange timer. De fanger hagens skjønnhet. Jeg så en kvinne male innsjøen. Blomstene blomstrer veldig lyst om våren. Det er som en scene fra en film. Turismen hjelper den lokale økonomien i stor grad. Vi burde kjøpe et maleri som suvenir. Jeg foretrekker en liten og enkel tegning. La oss besøke det lokale kunstgalleriet. Der kan vi se mer profesjonelle arbeider. Denne byen har en helt unik sjarm. Det er et perfekt sted for en ferie. Jeg føler meg veldig avslappet og lykkelig her. Vi burde bli i 2 dager til. Leksjon 9. Reiseplanlegging. Sommeren kommer snart, kjære deg. Hei, har du begynt å planlegge den kommende turen vår? Ja, jeg har vurdert å bestille. Jeg vil gjerne besøke fjellene. Jeg foretrekker å bo i nærheten av det blå havet. Vi kan finne et sted med begge deler. Italia har noen veldig vakre kyståser. Det høres ut som en veldig romantisk idé. Vi burde bestille flyreisene denne uken. Jeg skal se etter et godt reisetilbud. Vi trenger et hotell med fin utsikt. Jeg skal sjekke anmeldelsene på internett. Bør vi leie bil eller ta tog? Togene er veldig raske og veldig enkle. Jeg vil også besøke de gamle museene. Vi skal spise masse deilig pasta.
Jeg må kjøpe ny badedrakt i dag. Jeg pakker kamera og objektiver. Vi kommer til å ta mange fine bilder sammen. Dette blir vår beste ferie noensinne. Leksjon 10. Kaffenotater. Vi har mange unike kaffebønner i dag. Jeg ser etter en lett smak. Hva med den etiopiske blandingen? Den er kjent for sine fruktige noter. Har den en veldig sterk aroma? Duften er som friske bær og jasmin. Jeg foretrekker kaffe som ikke er for bitter. Denne spesifikke stekingen er veldig myk på tungen. Bør jeg drikke den med melk eller sukker? Jeg anbefaler å drikke den svart for å smake på frukten. Da skal jeg følge ditt profesjonelle forslag. Jeg skal lage en fersk kopp til deg. Takk for den detaljerte forklaringen din. Det er en glede for meg å dele kunnskapen min. Fargen på bønnene er veldig lys. Det er fordi de er lett stekt. Jeg er klar til å smake på denne spesielle blandingen. Jeg bringer den til bordet ditt snart. Jeg gleder meg til denne nye opplevelsen. Nyt hver eneste slurk av kaffen din. Leksjon 11. Læringsfeil. Steve er en veldig sosial person. Steve snakker med mange i går. Han gjorde mange feil under talen sin. Men folk var tålmodige med ham, og de prøvde å lytte. Det er viktig å støtte vennene våre. Han følte seg veldig nervøs på scenen. Jeg tror han vil bli bedre med mer trening. Vi burde gi ham noen ærlige tilbakemeldinger. Han verdsetter vår mening veldig høyt. Feil er en naturlig del av læring. Det er et veldig klokt perspektiv å ha. Vi må alltid være snille mot nybegynnere. Jeg vil invitere ham til å studere med oss. Det er en veldig nyttig idé, John. Vi kan øve på presentasjonene våre sammen. Suksess krever mye kollektiv innsats. Jeg er glad for at folk var tålmodige med ham. Vennlighet utgjør en veldig stor forskjell. Jeg ringer Steve senere i kveld. Leksjon 12. Perfekt penn. Velkommen til vår spesialiserte gavebutikk. Jeg leter etter en gave til faren min. Liker han å lese eller skrive mer? Han elsker begge aktivitetene veldig mye. Hva med denne mysterieboken i et profesjonelt pennesett? Det høres perfekt ut. Kan jeg prøve pennen? Du kan teste det på dette høykvalitetspapiret. Blekket flyter veldig jevnt over siden. Det er en fyllepenn fra et kjent merke. Kriminalromanen ser også veldig spennende ut. Den er en bestselger i mange land. Jeg skal ta med meg dette settet til bursdagen hans. Jeg kan lage vakker gaveinnpakning til deg.
Det ville være veldig praktisk. Jeg skal gjøre klar pakken med en gang. Jeg er sikker på at han vil elske denne gaven. Kvalitetsverktøy inspirerer til bedre skriving. Jeg er helt enig i utsagnet ditt. Her er ditt elegante gavesett, Anna. Leksjon 13, Vennlig ulv. Denne historien er en veldig kjent lokal legende. Hvem er mannen i gullrammen? Det er Sankt Frans av byen Gubbio. Er det en vill ulv ved siden av ham? Ja, ulven var en gang veldig farlig. Hvordan forandret helgen dyret? Han snakket til ulven med stor kjærlighet. Igjen stakk den potten sin i Sankt Frans hånd. Ulven og folket holdt freden. Det er en vakker historie om vennskap. Ulven bodde i byen i årevis. Matet byens folk dyret? De ga ham mat hver eneste dag. Dyr reagerer ofte på menneskelig vennlighet. Vi må respektere alle levende vesener. Jeg vil lese hele historien nå. Jeg skal gi deg en bok om ham. Historien er full av fantastiske overraskelser. Denne legenden lærer oss en viktig lekse. Leksjon 14, Jernbanearbeidere. Å bygge denne jernbanen var en enorm oppgave. Hvorfor tok det så mange år å bli ferdig? Å finne nok arbeidskraft var et konstant problem. Fordi disse arbeiderne bare ville jobbe for høye lønninger, bestemte jernbaneeierne seg for å få hjelp. De ansatte arbeidere fra mange forskjellige land. Flyttet de nye arbeiderne hit permanent? Mange av dem ble værende for å bygge nye liv. Arbeidet var veldig farlig og hardt. De måtte sprenge seg gjennom solid fjell. Det forandret nasjonens økonomi. Reising ble mye raskere for alle. Vi skylder disse modige mennene mye. Historien er bygd opp av manges hender. Jeg beundrer styrken og motet deres. Vi kan se arven deres på denne stasjonen. Jeg vil lære om deres hverdagsliv. Jeg har noen gamle fotografier å vise deg. Fotografier får fortiden til å føles veldig ekte. La oss gå videre til neste utstillingsrom. Leksjon 15, Reisedokumenter. Vi burde fullføre den internasjonale flyvningen din nå. Jeg har kofferten min klar for reisen. Du må sjekke opptakskravene. Og sørg for at passet ditt er gyldig nok. Den bør være gyldig i 6 måneder til. Jeg skal sjekke utløpsdatoen i kveld. Trenger du visum til reisemålet ditt? Jeg tror jeg kan få tak i en på flyplassen. Det er bedre å søke på forhånd på nett. Det vil spare meg mye tid. Jeg kan hjelpe deg med søknadsskjemaet. Du er en veldig hjelpsom konsulent, John.
Ta gjerne med et digitalt bilde. Jeg har en lagret på mobilen min. Vi må også vurdere reiseforsikring. Jeg ønsker full dekning for helsen min. Jeg skal finne den beste policyen for deg. Jeg føler meg veldig trygg på planen din. Forberedelse er nøkkelen til en lykkelig tur. Leksjon 16. Elegant stil. Dette arrangementet er en svært viktig sosial kveld. Jeg vet ikke hva jeg skal ha på meg. Vi må vurdere temaet for anledningen. Hva med noe stilig og semiformelt? En marineblå kjole ville vært veldig elegant. Jeg foretrekker heller en mørkegrønn farge. Grønt er også et veldig sofistikert valg. Bør jeg bruke høye hæler eller flate sko? Høye hæler vil matche den formelle stilen. Jeg vil ha det komfortabelt når jeg danser. Vi kan finne sko med lav hæl. Jeg trenger også en liten kveldsveske. Denne sølvfargede kløtsjen er veldig populær nå. Den matcher smykkene mine perfekt. Du blir kveldens stjerne. Takk for motetipset ditt, John. Det er viktig å føle seg trygg i klærne. Jeg er klar til å kjøpe dette antrekket nå. Jeg tar den med til skranken for deg. Leksjon 17. Antrekkseleganse. Dette perlekjedet er et tidløst smykke. Det gir et snev av eleganse til ethvert antrekk. Det er sant, jeg vil holde et åpent sinn og vise deg mer. Jeg er også interessert i gullarmbånd. Gull er et veldig varmt og lyst metall. Er dette en helgulls eller belagt vare? Dette er 18 karat helt gult gull. Den føles veldig tung i hånden min. Kvalitetsmaterialer har alltid en viss vekt. Jeg vil ha noe jeg kan bruke hver dag. Denne enkle kjeden er perfekt for daglig bruk. Har den en veldig sikker lås? Den har en forsterket lås for sikkerhet. Jeg liker designet veldig godt. Smykker er en investering i stilen din. Jeg skal tenke over et øyeblikk. Vennligst ta all den tiden du trenger. Jeg tror jeg skal kjøpe gullkjedet. Du har tatt et utmerket valg i dag. Leksjon 18. Morgenrutine. Jeg våkner 5:00 hver eneste morgen. Det er en veldig tidlig start for meg. Jeg drikker vann og mediterer dypt. Det høres ut som en godt planlagt morgenrutine. Jeg burde prøve å legge inn litt bevegelse også. Trener du før du spiser frokost? Jeg løper i 30 minutter i parken. Jeg føler meg vanligvis veldig sliten om morgenen. Trening gir deg faktisk mer energi. Jeg skal prøve å teie ut i morgen tidlig. Å starte i det små er den beste måten å forandre seg på. Jeg ønsker å redusere skjermtiden min om morgenen.
Det er bedre å lese en bok enn å sjekke nyheter. Jeg legger telefonen min i et annet rom. Da vil du føle deg mye roligere. Takk for de nyttige livsrådene. En god morgen fører til en god dag. Jeg gleder meg til å endre vanene mine. Du har makten til å forbedre deg selv. Leksjon 19, kjøkkenoppgradering. Denne ovnen bruker for lang tid på å varmes opp. Kjøleskapet lager også en høy lyd. Jeg er lei av de gamle kjøkkenapparatene våre. Det er definitivt på tide å oppgradere dem. Bør vi kjøpe en smart ovn denne gangen? Jeg ønsker meg en oppvaskmaskin som er veldig stillegående. Rustfritt stål ser veldig moderne og rent ut. Det er også veldig enkelt å holde det ryddig. Vi burde besøke hvitevarebutikken i dag. Vi må måle plassen først. Jeg skal finne målebåndet nå. Ikke glem å sjekke energimerkingen. Jeg ønsker å spare penger på strøm. Moderne maskiner er mye mer effektive. Vi kan lage bedre måltider til familien vår. Jeg gleder meg til et nytt kjøkken. Det vil være en veldig god investering. La oss se på prisene på nettet. Jeg skal finne de beste tilbudene for oss. Leksjon 20, birestaurering. Denne byen ser akkurat ut som fortiden. Bygningene er i svært god stand. Nå finansierer turister som betaler inngangsbillett for å besøke denne fantastiske historiske byen mye av arbeidet med restaurering og vedlikehold. Det er en veldig god måte å bevare historien på. Hver billett bidrar til å betale snekkerne. De bruker tradisjonelle metoder for å reparere tak. Vi ønsker å holde byen veldig autentisk. Er møblene inni også veldig gamle? De fleste gjenstandene er originale fra perioden. Jeg føler meg som om jeg er i et annet århundre. Det er målet til stiftelsen vår. Jeg støtter gjerne dette prosjektet. Ditt bidrag utgjør en reell forskjell. Hagene er også veldig velholdte. Lokale frivillige hjelper til med blomstene. Fellesskapsånd er veldig sterk her. Det kreves mange mennesker for å redde fortiden. Jeg skal si til vennene mine at de skal komme på besøk. Vi setter pris på din hyggelige jungeltelegrafen. Leksjon 21, daglige smil. Du ser veldig glad ut i ettermiddag. Jeg hadde en veldig produktiv morgen i dag. Hva fikk deg til å smile i dag? En liten fugl sang nær vinduet mitt. Naturen har en måte å bringe glede på. Jeg fikk også et brev fra søsteren min. Å motta et fysisk brev er veldig spesielt. Hun kommer på besøk til meg neste måned. Det er fantastiske nyheter å feire. Jeg hjalp også en gammel dame med vesker. Å hjelpe andre føles alltid veldig godt.
Hva fikk deg til å smile I dag, John? Jeg så en veldig morsom hund I parken. Hunder veldig tullete og søte skapninger. Latter den beste medisinen mot stress. Vi bør fokusere på de positive tingene. Livet fullt av små lykkelige øyeblikk. Jeg enig I ditt optimistiske syn. La oss nyte den varme kaffen vår nå. Leksjon 22, pizzatype. Vi skal bake en fersk pizza. Hva slags pizza liker du best å lage? Jeg liker å lage en klassisk margarita-pizza. Jeg elsker kombinasjonen av basilikum og ost. Hemmeligheten ligger I den tynne skorpen. Skal vi lage deg en selv? Hjemmelage deg smaker alltid mye bedre. Jeg skal hjelpe deg med melet. Vi må elte det I 10 minutter. Armene mine skal få en skikkelig treningsøkt. Det krever mye tålmodighet og varme. Tomatsausen lukter veldig frisk. Jeg brukte tomater fra min egen hage. Det veldig imponerende og sunt. Vi bruker fersk bøffelmozzarella. Jeg blir veldig sulten nå. Ovnen må være veldig varm. Den vil koke på bare 5 minutter. Fersk pizza en sann nytelse. Leksjon 23, moderne hukommelse. Datamaskiner var en gang like store som rom. Nå kan de få plass I lommene våre. De ble raskere og mindre, og de hadde mye mer minne, og flere hadde råd til dem. Teknologi har blitt veldig tilgjengelig nå. Det har endret hvordan vi jobber og spiller. Jeg kan enkelt lagre tusenvis av bilder. Lagring med høy kapasitet et moderne vidunder. Vil datamaskiner bli enda mindre? De beveger seg mot bærbare enheter. Det høres ut som en science fiction-film. Innovasjon stopper aldri I denne bransjen. Jeg vil lære å kode. Koding fremtidens språk. Det en veldig nyttig ferdighet for alle. Jeg kan lære deg den grunnleggende logikken. Jeg klar til å starte min første time. Vi starter med et enkelt program. Dette en veldig spennende tid å leve I. Teknologi forbinder hele verden. Leksjon 24, små tær. Hun sover endelig veldig dypt. Jeg så lettet over at hun rolig nå. Etter at hun sovnet, holdt jeg babyen. Jeg så på de små fingrene og tærne hennes, og var veldig forsiktig så jeg ikke vekket henne. Hun ser ut som en vakker liten engel. Å være forelder et stort ansvar. Vi vil beskytte henne med all vår kjærlighet. Hun har nesen din og øynene mine. Jeg tror hun blir veldig hei. Jeg vil at hun skal være snill og smart. Vi vil sørge for et veldig godt liv. Jeg veldig sliten,
men veldig glad. Du burde gå og hvile deg en stund. Jeg blir værende 1 minutt til. Jeg skal passe på henne mens du sover. Takk for at du er en flott far. Vi er et veldig sterkt team sammen. God natt til den lille jenta vår. Sov godt til mine 2 favorittjenter. Leksjon 25. Nye butikker. Dette området har mange spennende nye butikker. Jeg liker å se på moderne design. Det er gøy å utforske nye butikker. Det er sant at de kan oppdage nye produkter. Jeg ønsker å finne en unik bursdagsgave. Denne butikken selger håndlagde treleker. De er veldig sjarmerende og klassiske. Jeg foretrekker teknikkbutikken der borte. La oss gå og se på de nye dingsene. Utforsking hjelper oss med å finne bedre kvalitet. Jeg liker også den lokale bokhandelen. Vi kan finne forfattere fra denne byen. Det er svært viktig å støtte lokale næringslivsbedrifter. Det gir gaten en spesiell karakter. Jeg er sulten etter all denne gåingen. Det er et nytt bakeri på hjørnet. Jeg lukter frisk kanel og sukker. La oss gå og prøve brødet deres. Å oppdage nye smaker er den beste delen. Leksjon 26. Kulturell tilpasning. Vi må ansette en ny designer. Denne kandidaten har svært høye tekniske ferdigheter. Ferdighet er viktig for de daglige gjøremålene. Og ikke glem å vurdere deres kulturelle tilpasning. Selvfølgelig ønsker vi et samkjørt lag. En person må dele våre kjerneverdier. De burde være veldig flinke til å samarbeide. Kontormiljøet vårt er veldig raskt. Vi trenger noen som er veldig fleksibel. Jeg skal forberede noen atferdsspørsmål. Spør dem hvordan de håndterer vanskelig stress. Det vil avsløre deres sanne personlighet. Vi ønsker oss en positiv og hyggelig kollega. Mangfold bringer også med seg mange nye ideer. Jeg er enig i din balanserte tilnærming. La oss starte intervjuene i morgen. Jeg sender invitasjonene i dag. Jeg håper vi finner den rette personen. Vi skal bygge et svært suksessfullt lag. Leksjon 27. Klimaendringer. Det er mange nyhetssaker i dag. Folk snakker om miljøet. Det som skjer bra, det har vært mye diskusjon om klimaendringer. Det er et svært alvorlig globalt problem. Forskere sier at havene blir varmere. Vi må redusere karbonavtrykket vårt nå. Mange land bruker grønn energi. Solenergi er en veldig god løsning. Vi burde også plante flere grønne trær. Jeg prøver å bruke mindre plast. Individuelle handlinger er også svært viktige. Ungdommen leder bevegelsen.
De ønsker en trygg fremtid for seg selv. Vi må rapportere fakta veldig tidlig. Utdanning er nøkkelen til reell endring. Jeg vil skrive en spesialrapport om det. Jeg skal hjelpe deg med dataene. Vi kan gjøre en positiv forskjell sammen. Kunnskap fører til bedre beslutninger. Leksjon 28, Måentog. Du drar veldig tidlig i dag, Anna. Jeg har et veldig viktig morgenmøte. Hun går på toget for å dra på jobb. Togstasjonen er ikke langt fra huset mitt. Det er en veldig praktisk måte å reise på. Men togene er ofte veldig overfylte. Jeg foretrekker å ta lokalbussen i stedet. Bussen er noen ganger veldig treg i trafikken. Jeg kan lese boken min underveis. Jeg liker å høre på musikk på toget. Kommer toget ditt vanligvis i tide? Den er pålitelig de fleste dager. Jeg ser toget ditt komme rundt hjørnet. Jeg må løpe så jeg ikke går glipp av det. Ha en veldig produktiv dag på jobb. Takk, og god tur. Jeg sees i kveld. Farvel for nå, og ta vare på deg selv. Jeg vil være her samtidig. Leksjon 29, reise alene. Du virker veldig spent på turen din. Jeg vil oppleve en ny kultur. Hei, har du noen gang vurdert å reise alene? Jeg tenker på å dra på en soloreise. Det er et veldig modig og dristig valg. Jeg ønsker å oppdage min egen uavhengighet. Du kan velge din egen daglige timeplan. Jeg trenger ikke vente på noen. Det er en flott måte å møte nye mennesker på. Jeg er litt bekymret for sikkerheten. Du bør alltid oppholde deg på offentlige steder. Jeg skal undersøke de trygge områdene i kveld. Stol på magefølelsen din og vær årvåken. Jeg vil også holde kontakten med deg. Jeg vil alltid være tilgjengelig for å hjelpe. Hvilket land bør jeg besøke først? Japan er veldig trygt og veldig vakkert. Jeg elsker maten og historien der. Du kommer til å ha det veldig flott. Leksjon 30, designvariasjon. Vi må bestemme oss for et tema for stuen. Jeg liker moderne og tradisjonelle stiler. Jeg tror en blanding av alle tre vil være fint. Variasjon er viktig, og de er alle enkle å blande. Vil fargene se ensartede ut? Vi kan bruke en nøytral base. Det høres ut som et trygt valg. Jeg foreslår å legge til noen fargerike puter. Lys gul ville vært veldig munter. Det vil gi en flott kontrast. Bør vi velge et stort teppe? Et ullteppe gir mye varme. Jeg foretrekker et enkelt mønster. Enkelhet skaper en rolig følelse.
Hva med veggkunsten? Et stort maleri veldig elegant. Jeg skal lete etter lokale kunstnere. Det flott å støtte lokale talenter. Jeg begeistret for denne planen. Vi skal skape et vakkert hjem.